Tanken fikk meg til å tenke, hva er kunst? Er kunst et bilde som henger på en vegg, en fargeklatt på gata, en skulptur, eller er kunst utenfor denne boksen? Er kunst måten vi kler oss på, snakker og går? Og hva med egenskapen til å se? Er det kunst? Eller er livet kunst i seg selv? Er det kunst å vise kjærlighet? Kanskje, kanskje ikke. Kanskje du lager et maleri med kjærlighet i hendene, i tankene? Kanskje dette er kunst med kjærlighet i bildet? Er vi omringa av kunst?